Da håper jeg det var til hjelp, og så takk for praten, så er det bare å ringe igjen en annen gang. Ja, hei. Ja, vi går rett på sak, vi. Hvem er det som ringer demenslinjen? Det er mest pårørende, og da særlig partnere. Men vi ser også at det er veldig mange døtre og sønner som ringer. Og ellers er det øvrig familie, venner, naboer, og arbeidsgiver, kollegaer, servicepersonell og helsepersonell. Og hvorfor ringer de da demenslinjen? De ringer fordi at de lurer på om det de observerer hos sine nærmeste eller andre, kan dette handle om demens? Og så lurer de på, hvis det handler om demens, hva gjør jeg da? Og av det du har hørt opp gjennom årene, hva er det de på en måte merker hos de rundt seg som de snakker med deg om? Altså, for det første vil jeg si at hvis de nærmeste er bekymret, så er det veldig ofte en grunn til det. Det er en grunn til bekymringen, og det går ofte på dette med endringene. Det er noe som har endret seg, og som ikke på en måte kan forklares med noe annet. Så det kan jo være veldig forskjellige ting, men det er endringen i adferd og oppførsel, og kanskje hukommelse også. Ja. Har du noen eksempler på endringer som man ser? Ja, det er jo mye forskjellig, men det som kanskje går igjen er dette her med endret hukommelse, at ting blir glemt, at man ikke oppfatter ting som blir sagt, og ikke husker at det ble sagt. Og kanskje dette her også at man blir mer stille, eller at man sliter med å gjøre oppgaver eller ting man har alltid klart før, da. Og når du får en telefon, da, eller en av dere får en telefon, og folk trenger hjelp på en eller annen måte, hva er det dere kan hjelpe med? Vi kan for eksempel støtte de at vi er enige i den mistanken. Her er det grunn til bekymring. Og så kan vi veilede det litt i systemet, da. For at mange har jo ikke kjennskap til hvor henvender vi oss, så da kan vi vise til at det kan være lurt å gå til fastlegen, og hvilke andre tjenester i kommunen som kan være behjelpelige, sånn som hukommelsesteam. Og alle tjenester og hjelpemidler og alt man kan tenke på, så at de får et overblikk, da. Ja. Og hva er det da fastlegen for eksempel kan hjelpe til med? Nei, det fastlegen skal gjøre er jo å finne ut da, hva er årsaken til disse endringene. Og da skal man jo utelukke andre tilstander som kanskje har litt av de samme symptomene, da. Så du kan si at det er også viktig å finne ut, kan det være noe annet enn demens som man kan bli frisk av? Så det handler jo ikke alltid bare om å få svar på er det demens, men er det noe annet? Ja. Og nå har vi jo vært igjennom og er fremdeles i en pandemi. Er det noe som har påvirket på en måte din jobb, eller får du andre spørsmål, eller? Ja, det er jo litt andre spørsmål, for det er klart det er jo konsekvenser av 1,5 år med nedstengning. Så det er jo mange som er mer slitne, og trenger støtte, og de trenger å snakke om det som har vært, og de har mange spørsmål om hvordan det kan komme til å bli. Hukommelsesteam skal jo hjelpe folk ofte etter at de har fått en diagnose. Hva er liksom din erfaring med, eller hva sier folk om hukommelsesteam? Nei, altså, mange kjenner jo ikke til hukommelsesteamen dessverre. Så derfor tenker jeg det er utrolig viktig at de blir veldig synlige, at de blir mer synlige og tilgjengelige. Og jeg tenker også at det er viktig at de er der før man får en diagnose, ved mistanke. At de kan være en som på en måte veileder til å få i gang denne prosessen med å få til en utredning. For der trenger veldig mange støtte. Det er ukjent terreng, så jeg tenker at hukommelsesteamet er utrolig viktig fra den første mistanken til diagnosen, og så videre egentlig. Og demenslinjen har jo vært i mange år, over 20 år etter det jeg har hørt. Ja, det stemmer. Og hvordan ser du for deg deres arbeid videre? Trengs dere videre? Ja, jeg tror faktisk det. For det som kanskje er litt spesielt med oss på demenslinjen, er at vi har tid, vi er der for de. Og vi sitter inne med utrolig mye kunnskap, både som fagpersoner, men også om dette å leve med demens. Og vi har utrolig god oversikt over feltet. Så vi blir en sånn ekstra ressurs i tillegg til alle de offentlige tjenestene, tenker jeg.